Paulus, han er en av apostlene som har skrevet store deler av Det nye testamentet. Han var ikke en av Jesu disipler fra den tiden Jesus gikk rundt omkring på her på jorda. Tvert imot, når troen begynte å spre seg utover den faste skaren som hadde fulgt Jesus, da tok Saulus, som han kalte seg på den tiden, Saulus er den jødiske varianten av det romerske Paulus. Paulus var jøde og romersk statsborger, men han var jøde og kalte seg da Saulus. Han tok sterk avstand fra denne herren sekten som påstod at Jesus var den lovede Messias, og at han skulle være noe så helst annet enn et menneske. Han var veldig god, han hadde studert masse, så han kunne skriften godt. Han var fariseer av liksom retning. Og han gikk så langt i sin motstand mot den kristne troen, at det var ikke nok at han argumenterte og debatterte og sto opp imot de muntlig. Nei, han forfulgte de kristne, gjorde livet vanskelig for dem, i den grad at han fikk tillatelse fra de religiøse myndighetene om å reise av gårde til andre byer og rundt omkring, og hente folk ut av husene sine og sette dem i fengsel. Og han var til og med når den første kristne martyren ble drept. Og Paulus, han skriver senere selv, når han forteller, eller han sier dette i en tale han holder: da blodet rant fra Stefanus, var jeg selv til stede. Jeg var enig med dem som drepte ham. Men Saulus, han møtte også Jesus. Eller Jesus møtte Saulus. På veien til Damaskus, der Saulus var på vei for å kaste flere troende i fengsel. Og dette møtet ble livsforvandlende for Saulus. Han fikk se at den han forfulgte, faktisk var den de som trodde sa han var. De han forfulgte hadde rett. Og han ble da selv en truende. Og etter omvendelsen, så begynte han å bruke den romerske varianten av navnet sitt, Paulus. Og det er jo det vi kjenner han mest som. Etter noen år begynte han selv med misjonsgjerning. Og han hadde tre lange misjonsreiser, og hver av de strakte seg over sånn 2 til 4 år. Og han reiste rundt i landene i nordøstlige middelhavsområder, type Hellas, Makedonia, de landene der. Og på disse reisene så fikk han et nært forhold til mange menigheter, og han ble som en far for mange av dem, en åndelig far. Og når han ikke var der, når han var rundt omkring i andre land og andre byer, og ikke kunne ha faste møter med dem, da skrev han brev, og på den måten så fulgte han dem opp, og kunne fortsette undervisning og rettledning og sånn. Og hvis det var ting han fanget opp og hørte rykter om, så kunne han sende brev og gi veiledning og rettledning inn i situasjonene. En av menighetene som han ikke hadde vært med å stifte, men som han hadde skikkelig lyst til å besøke, det var menigheten i Roma. Under den tredje misjonsreisen sin, som også skulle bli hans siste, der skrev han et brev til romerne. Dette brevet, det er blitt stående som en bauta blant brevene i Nye Testamentet, og det legger en veldig, det forklarer masse teologisk tyngde, og det danner grunnlag for masse av sannhetene som vi holder, som vi holder for sanne da, i den kristne troen og læren. I innledningen i brevet så skriver han: først av alt så takker jeg min Gud med Jesus Kristus for dere alle, for i hele verden blir det fortalt om deres tro. Gud selv, som jeg av hele mitt hjerte tjener med evangeliet om hans sønn,
er mitt vittne på at jeg alltid husker på dere i bønnene mine. Jeg ber stadig om at det endelig en gang må lykkes meg å komme til dere, om Gud vil. For jeg lengter etter å se dere, sånn at jeg kan gi dere del i en åndens gave for å styrke dere, eller rettere sagt, for at dere og jeg kan bli oppmuntret av vår felles tro. Jeg vil at dere skal vite, søsken, at jeg ofte har satt meg før å komme til dere, men jeg har blitt hindret helt til nå, for jeg vil gjerne høste frukter også hos dere, som hos de andre folkeslagene, grekerne og barbarene, lærde og ulærde, alle står jeg i gjeld til. Derfor ønsker jeg å forkynne evangeliet også for dere i Roma. Legg merke til at han sier, i starten, så sier han, i hele verden blir det fortalt om deres tro. I hele verden blir det fortalt om deres tro. Det er litt sånn, tenk hvis folk hadde sagt det om oss. I hele verden blir det fortalt om troen til de som går i Vennesla frikirke. Da hadde det jo, liksom, da hadde jo vi hatt et rykte på at her skjedde det ting. Her var det, på en måte, vi var en spydspiss, et fyrtårn i den kristne verden, på en måte, et forbilde. Og det var tydelig, romerne var tydeligvis det. Og så likevel, i slutten her, så sier Paulus, jeg ønsker å forkynne evangeliet også for dere i Roma. Er ikke det litt rart? Sånn? Først så løfter han opp troen deres og sier at dere er et forbilde. Hele verden snakker om dere. Blant de andre menighetene så er dere den stjerna. Og så vil han likevel komme inn og forkynne evangeliet for dem. Kan det fortelle oss noe om hva Paulus legger i ordet evangeliet? For vi koker ofte evangeliet ned til å handle utelukkende om tilgivelse for syndene. Og så når Jesus ropte, det er fullbrakt på korset, da var det en proklamasjon, nå er alt sona for. All straff er sona. Og det er viktig. Det må ingen ta fra som misforstår meg ikke der. Men Paulus, utifra det han skriver her, og egentlig andre ting i Bibelen nå, så er evangeliet så mye mer enn at syndene våre er sona og straffen er tatt. For hvorfor skulle han ellers ønske å komme til deg og forkynne evangeliet for deg, når troen deres allerede var verdenskjent? Jeg har sagt dette før her, og jeg kommer sikkert til å gjenta det. Jesu død på korset og hans oppstandelse fra de døde, det er fundamentet for vår tro. Og uten hans stedfortredende lidelse og død, så hadde det vært ute med oss. Men, og om evangeliet hadde vært kun dette, at den dagen vi dør, da skal vi være sammen med han, da hadde det jo vært helt fantastisk. Men jeg tror det er mer. Det er mer enn det. For vi er ikke bare frelst ifra noe. Vi er ikke bare frelst fra straffen. Vi er frelst til noe. For det er ikke bare vårt håp at vi skal være med han i det hinsidige etter døden, men at han også er med oss hver dag. Våres liv med han, det starter ikke på andre siden av døden. Det startet, for mange av oss, i det øyeblikket vi la vårt eget liv ned for han. Eller hvis ikke du har gjort det ennå, det kommer til å starte i det øyeblikket du gir ditt liv til han. Han har gitt sitt liv til deg allerede. Jesus, han er inne på det selv også. Like før han drar hjem til himmelen, så sier han til disiplene sine, «Sjå, jeg er med dere alle dager.» Så, tilbake til Paulus og brevet. Han mener å ha noe mer å forkynne til romerne, som de vil ha nytte av i livet som troende her på jorda.
For jeg lengter etter å se dere, så jeg kan gi dere del i en åndens gave for å styrke dere. Så fortsetter han. For jeg skammer meg ikke over evangeliet. Det er en Guds kraft til frelse for hver den som tror, jøde først og så greker. For i det åpenbares Guds rettferdighet av tro til tro, sånn som det står skrevet, den rettferdige skal leve ved tro. Og dette her står i innledningen til brevet. Faktisk innledningen til hoveddelen av brevet. Og i hoveddelen så går han gjennom en lang tankerekke for å begrunne rettferdiggjørelse av tro. Eller ved tro. Og dere må gjerne lese resten av brevet i sammenheng, uten å tenke på kapittelinndelingen. For den er kommet lenge etterpå Paulus skrev det. Prøv å ignorere kapittelinndelingen, og så følger du resonemanget til Paulus gjennom hele romerbrevet. For resonemanget hans, det er ikke oppstykket i kapitler. Og så nå kunne jeg fortsatt denne preika med spørsmålet, skammer vi oss egentlig ikke over evangeliet? Jeg kunne fortalt om min egen utilstrekkelighet når det kommer til å fronte kristne sannheter, min egen kamp i møte med Guds bud, min egen flauhet over å lese Bibelen eller kristne bøker på toget der folk kan se, og så videre og så videre. Men det blir så utrolig billig poeng. Og selv om jeg tror alle hadde kjent seg igjen i det, så hadde vi ikke gått hjem oppbygd og forløst og frimodige av den grunn. Kanskje heller litt motløs og kjent på vår egen utilstrekkelighet. Derfor vil jeg heller fokusere på Jesu tilstrekkelighet. Paulus sier, evangeliet er en Guds kraft til frelse for den som tror. Det betyr, det er med å tro på Jesu verk, eller ja, Guds verk i Jesus Kristus, altså ha full tillit til hans tilstrekkelighet, at vi tar imot frelsen, at vi griper han og holder fast på han. Og din stilling innenfor Gud, det er ikke basert på din egen fortjeneste. Og din stilling, det vil si, du er rettferdig. Ingenting har du med det å gjøre. Du er rettferdig. Bibelen sier at vi skal gjøre gode gjerninger. Og ja, det skal vi. De er fruktene av vår tro og følgene av vårt liv med Gud. Og på dommens dag, da er det de gjerningene som skal prøves, ikke oss. Mitt liv er skjult i Kristus, og på dommens dag så vet jeg at det er jeg går inn til det evige liv. Men det som skal prøves i mitt liv, det er de fruktene, det er det jeg har gjort i livet, gjerningene mine. Og det skal prøves som gull som prøves med ild. Du renser det. Det jeg har gjort, det fånyttes. Det som ikke er noe, det som er skrap, det brenner opp. Og det som er godt, som står igjen, det blir til Guds ære, for det har han virket i meg. Og det er det som danner grunnlag for lønnen min. Men selv, min stilling for Gud, jeg er rettferdig. For straffen, den er sona. Og det betyr å være rettferdiggjort i Kristus Jesus. Og det livet vi lever her på jorden nå, det sier Bibelen at vi skal leve til Guds ære. For når vi ønsker å gripe Jesus stedfortredende død, soning for syndene våre og det, da skylder vi han faktisk å leve resten av livet for han. Hans liv for vårt, og vårt liv for hans. Jesus, han sier det sånn selv,
Den som mister sitt liv for min skyld, skal finne det. Skal vi oppsummere det som vi har lært så langt i dag. Frelsen fra syndene våre er Jesu fortjeneste. Og det han gjorde på korset, det kan ikke vi legge noe til. Vi kan kun gripe tak i det ved tro. Og når vi griper tak i Jesus, da lever vi ikke lenger for oss selv, men da lever vi for han og i han, og han lever i oss. Og når han lever i oss, da skal vi også gjøre de gjerningene som han gjør. Skal vi se litt på dette med Guds kraft til frelse? Det at evangeliet ikke bare handler om syndene våre som er tatt vekk og strøket vekk fra rullebladet vårt, men at det handler om et nytt liv, det tror jeg Paulus er inne på når han sier at evangeliet er en Guds kraft til frelse. Og igjen så må vi kanskje jobbe litt med oss selv, for særlig de av oss som er så vant med å tenke at nei, frelsen handler utelukkende om forsoningen. Men her Paulus klargjør at frelsen innebærer et nytt liv, og i brevet til Filipperne, et annet brev han skrev, så sier han det sånn: arbeid på deres egen frelse. Arbeid på deres egen frelse med respekt og ærefrykt. For det er Gud som er virksom i dere, så dere både vil og gjør det som er etter Guds gode vilje. Så i evangeliet som Paulus vil forkynne til romerne, så ligger både læren om forsoningen og om det livet vi skal leve her på jorda. Og evangelium, det betyr gode nyheter. Og vi skjønner jo den gode nyheten knyttet til forsoningen. Vi slipper å gå fortapt, vi får leve med Gud selv etter vi er døde, og vi får det faktisk bedre enn vi har det her på jorda. Det er kjempegode nyheter. Men hva er de gode nyhetene knyttet til livet her? Hva er de gode nyhetene knyttet til at vi lar Jesus leve i oss? Det er at vi ikke skal gjøre det i egen kraft. Hva var det Paulus skrev til Filipperne? For det er Gud som er virksom i dere, så dere både vil og gjør det som er etter Guds gode vilje. Og til romerne skrev han: evangeliet er en Guds kraft til frelse. Og da måtte jeg google litt og sjekke litt hva sier vitenskapen om kraft. Og i fysikken, den delen som handler om hvordan ting forholder seg til hverandre og virker inn på hverandre, så er kraft følgende. Kraft er i fysikken en påvirkning på en gjenstand som kan, altså påvirkningen av en gjenstand kan deformere gjenstanden, altså omforme den, for eksempel klemme den flat eller strekke den ut. Og kraften kan endre bevegelsestilstanden til gjenstanden. Akademiske ord. Det betyr, det å endre bevegelsestilstanden, det kan være kraften kan sette en ting i bevegelse. Det kan endre retning på noe, eller det kan endre hastigheten på noe. Og en kraft, den ytrer seg med at den drar eller skyver på en gjenstand. Og denne kraften, den må komme fra et annet legeme enn du selv. Har dere prøvd, og så drar dere selv opp etter håret, eller løfter dere opp etter armen? Det går ikke. Selv om jeg bruker masse krefter nå, så klarer ikke jeg å løfte meg selv. Men hadde Jon Terje kommet og prøvd å løfte meg, så hadde han klart det. For jeg er så liten og nett. Men det er fordi han er et annet legeme, men han hadde også merket at når han løfter meg,
så hadde han kjent at jeg hadde trykket ham ned. Skjønner dere det? Han hadde kjent kraften nedover. Og det et annet kjennetegn på kraft. At den må alltid, alltid virke mellom to eller flere legemer, eller ting da. Legemer, det sånn der en akademisk term her. Månen og jorda, de virker på hverandre. Månen snurrer rundt jorda, som rundt kanten av en skål. Og hvis jorda ikke hadde vært der, så hadde månen bare føket videre ut i rommet. Men jorda virker på det med sin gravitasjon og tyngde og trekker den ned. Samtidig så trekker månen på jorda og skaper tidevann. Trekker til seg havet, som er så mjukt at det klarer ikke å motstå dragningen fra månen, så det løfter seg litt. Så det er en gjensidig påvirkning. Og kraft, du oppdager ikke kraft hvis ikke det er noe han virker på. Og hvis vi bruker da den vitenskapelige forklaringen av kraft, og putter inn litt sånn Paulus ord, så får vi krutt. Hør her. Guds kraft til frelse ytrer seg ved at den drar i og skyver på oss, og kraften skriver seg fra Gud. Guds kraft til frelse ytrer seg ved at den drar i oss og skyver på oss, og han kan omforme oss. Og så synes jeg det er veldig, veldig sterkt egentlig, at en kraft alltid er en vekselvirkning mellom to eller flere legemer. Guds kraft, det er ingen kraft hvis ikke han har noe annet å påvirke. Og kraft lar seg ikke observere, kanskje det ikke engang er til stede, uten at noe blir påvirket. Kraft er på en måte ikke en ting i seg selv. Det er det som skjer mellom to eller flere legemer. Når du blir utsatt for Guds ord, da påvirkes ditt liv. Guds ord, evangeliet, kan dra i deg, slite i deg, bøye deg, strekke deg, løfte deg. Guds kraft til frelse, den virker gjennom oss, og det er fra dette det nye livet springer ut. Det nye livet er på en måte denne kraften i aksjon. Det skjedde i Paulus sitt liv. Han gikk ifra loviskhet, forfølgelse og hat til å bli en lidenskapelig evangelist og lærer som la ned hele livet sitt for Jesus. Derfor er det Bibelen på en og samme tid kan formidle at alt er ferdig, verket er fullbrakt, samtidig som vi skal jobbe på vår frelse. Fordi vi er frelst et nytt liv, og det livet skal vi leve. Kjenner du den kraften i ditt liv? Det er først når du lar han påvirke deg at han er til stede. Om Guds ord sier «Gå!», så ikke bli sittende. For det er først når du går, når du reiser deg opp og går, at kraften begynner å strømme i deg. Guds kraft kommer ikke til å løfte deg opp av stolen og ta skrittet for deg. Men i det du begynner å gå, så strømmer kraften gjennom deg. Reinhard Bunke, tidenes kanskje største evangelist i antall omvendte, han sier følgende om dette med Guds kraft. Og
han knytter det jo til den hellige ånds verk i livet. Bibelen snakker ikke om vind i en krukke, kun vind i bevegelse. Den snakker ikke om den hellige ånden utenom i handling, i manifestasjon, der den hellige ånden gjør seg til kjenne. Det Gud gjør, det gjør han gjennom oss, i våre handlinger. Hvis noen gjør ingenting, da gjør Gud ingenting gjennom deg. Og tro og lydighet, det er kjøretøyet som frakter de troende, både de som er nervøse og redde, og de modige, inn i det Bunke kaller mirakelsonen. Gud ønsker å virke gjennom deg. Og en pastor jeg hørte fra Ghana, James Godley, det er jo greit å hette Godley, Gudli, liksom, når du er pastor. Han var på Eiken på et ungdomsmøte, og så sa han, i Norge, sier han, så er det som om under bakken så ulmer illen, Guds ild, og da tenkte han vekkelsesild. Kraften er der. Han ligger der klar til de som er klare til å gripe han i tru og begynne å gå. Kraften er der. Men det må være noen der som sier, ja, jeg vil bli brukt. La han strømme gjennom meg. Og jeg tror det er sånn. Du kommer ikke til å få skrifter på veggen, eller lys fra himmelen med sånn strykemusikk og sånn, som løfter opp et brev der det står akkurat hva du skal gjøre. Fordi vi har fått en generell, et generelt oppdrag fra Gud i Bibelen. Vi vet hva vi skal gjøre. Og det handler mer om at det gjør det. Troen vår handler ikke bare om alt vi ikke skal gjøre. Det handler om hva vi skal gjøre. Vi forandrer ikke verden med å la være å danse og gå på kino. For å bruke sånn gamle synder. Vi forandrer verden med å gjøre det som bringer Guds kraft og Guds kjærlighet ut til andre. Formaningen i dag, den blir da, ikke sitt stille og vent på Guds kraft. For det er først når du kobler troen til handlingene dine, at kraften begynner å strømme. Begynn å gjøre det som Bibelen sier du skal gjøre. Begynn å gå. Og trøst til deg som trenger litt trøst. Jeg kan ikke så mye, jeg. Jeg har ikke krefter til det. Og hva så? Det er jo ikke din kraft jeg snakker om. Hvis du har klart å komme deg her til i dag, da har du orket å si noen gode ord til deg du treffer. Da har du evnen til å sende et smil og løfte hånden til en hilsen til noen andre som trenger å bli sett. Det lille du gjør, det vil med Guds kraft gjøre en stor forskjell. Og alt blir da til Guds ære. La oss be. Gud, vi vet at alle troende er frelst utelukkende av nåde. Og vi vet at Jesu blod er det eneste som renser fra synder. Og vi vet at ditt rike, det består ikke i ord, men i kraft. La denne kraften få flyte gjennom våre levde liv. La oss få oppleve din handlingskraft strømme gjennom oss. Når vi reiser, så gjør det ditt ord sier vi skal gjøre. Og så skal vi være litt stille, og så skal vi kjenne etter om det er noe spesielt vi utfordres til å gjøre. Noe som du kjenner at der trenger jeg Guds hjelp til å
jeg trenger Guds kraft til å strømme gjennom det. Jeg vil ikke gå i egen kraft. Kjenn etter om du blir minnet på noe. Så ber dere Gud om mot til å gjøre noe med det. Til å gi dere det. Mot til å tørre å gjøre det. Og Gud, vi drister oss til å be den bønnen som apostlene ba. Rekk ut din hånd, sånn at det skjer helbredelser og tegn og under ved navnet til Jesus, din hellige tjener. Og så ber vi så barnesangen sier, Jesus, du har frelst meg. Livet mitt, jeg gir deg. Ta meg. Bruk meg. Hellige ånd, kom og følg meg. Livet mitt, jeg gir deg. Ta meg. Bruk meg. Ta meg og bruk meg. I Jesu navn ber vi. Amen.